Planen var egentlig at jeg skulle begynne rett på sak og lage den første videoen, altså om hvordan man lager krysset. Men jeg fikk en ganske interessant kommentar fra en seer på første videoen, og det var at han trodde han ikke hadde i seg å lære å løse en Rubiks kube. Han trodde rett og slett at det var over hans hode å kunne lære det. Og det trodde jo jeg også, fordi da jeg var mindre så hadde jeg en Rubiks kube som jeg bare aldri fikk til å løse. Og i mange år så dret jeg bare i det. Jeg bare lot det være, fordi jeg trodde ikke jeg noen gang skulle få det til, så det ble faktisk veldig kjedelig. Det var kun mange, mange år senere at jeg faktisk lærte meg å løse kuben, og fant ut at det var faktisk ikke så forferdelig. Og grunnen til at jeg plukket noe på nytt igjen, det var fordi at jeg snublet over en video på YouTube av en person som løste kuben på under 10 sekunder. Og tankegangen min var egentlig bare at, ok, hvis det finnes en person som klarer å løse kuben på bare 10 sekunder, da kan det ikke være så vanskelig. Da må det være såpass at jeg skal kunne klare å løse den i det hele tatt. Og det viste seg jo å være sant. Så for dem av dere som har tvil på om dere faktisk kan lære det i det hele tatt, så vil jeg si at det er noe alle skal kunne lære, med mindre du har en eller annen form for handicap. Men med det sagt, så er jeg veldig åpen for å få sånne kommentarer, fordi det hjelper meg også å gjøre serien så god som mulig. Så jeg håper spørsmål og kommentarer fortsetter å trille inn, så skal jeg prøve å ta det til rette, slik at vi kan lage videoserien så godt som mulig. Så med det så vil jeg satse på at i neste video så starter vi med å lære å løse korset.